ikke sette seg selv hver siste. Men jeg går til... Det blir et tynger før i morgen, eller det blir tungt i morgen til å gå. Yes, da har guttene vært og sjekket på løypene. For å se hvordan det ble. Snakket litt med Johannes. Hva tror du, morfar? Ja. Blir det bra? Jeg vil jeg tro åpne, men jeg tror det blir bra. Ja, det må jo nesten det. Fin vær er det også. Det blir... Jeg håper at det blir jevne forhold, i hvert fall i bolagen. Ja. Ja, det er jo det som er bingo. Det er jo kanskje mest bingoen her. Ellers så er jo det meste tilrettelagt for et fint VM, tenker jeg. Ja, vi jobber langt. Så må vi ringe sjefen. Nå må vi få høre hvordan vi kan gjøre det. Have you cut any hair earlier, Megan? I used to cut my mom's during COVID. Okay. And John's during COVID. That does not make me an expert. Okay, no problem. He doesn't pick up the phone, so you just do it. Yeah, he doesn't pick up the phone. Men du har fått, you have got these scissors from Stian. Yeah, so your hairdresser. Just to do like this. Okay, let's talk about this. Yeah. So, I think we do around 1 centimeter. I think this works fine. Okay. I'll go check in the mirror. I've seen on YouTube. That people can do it themselves, so... I can do it, I just want to know how much... Nei, ikke gjør det selv, nei. Is he cutting it himself? Yeah, it took too much. What if you do like this and just... No, I'm not going to do like that! Cut it there. We'll see just how. Or I can use like this tomorrow. Yeah, you can... that you can use. you have one account, right? So you take the whole hair backwards? Yes. And then to the right? I have a middle strip, just like... Did you just say God help me? No, I said that you're really good. I really think this will be great. Then you take apart one centimeter. Then I got it. Okay, so now I take... Yeah, okay. Got it. Yeah. And you cut it twice. Then you have to use the scissor. I skal gjøre riktig saks, ja. Does that look good? No. Nei, men jeg har de alle tror på her. What we have taken so far. It isn't much though. No. So there's more on the floor. I'm going to do a shoot for Gillette in some days. So we take this one in a plastic bag to put it here. Because I don't have anything. So that's what we're going to do. We'll just put the hair in a plastic bag, bring it to Oslo and like, oh, what a nice moustache you have. Så her er resultatet, det er ikke så mye forskjell da, dere ser ikke så mye, men det er faktisk litt tyngere da. Det blir faktisk bedre. Litt tyngere, så det hjelper. Så nå skal jeg komme inn, når dere får se resultatet, så da snakkes vi på hotellet, eller på rommet til Ola. Så det er Ola som får ta over filmingen fra nå, men liten hei og hå fra meg her i Malibu Ghetto, som er en sted langt unna alt egentlig, så... Men det er fint det. Da snakkes vi i morgen. Hva er det for skiring? Hvor er du nervøs, morsomt? Ja. Mamma er nervøs. Er du nervøs, Pernille? Jeg gir deg side eye. Hæ? Jeg gir deg side eye. Er du nervøs, Pernille? Ja. Er du? Ja. Men har du trua? Livsmann på prestami hos deg skje. Den viktigste. Trua er viktig. Fakstrøm, 24. Yeah!
I dag det teamsprint på programmet. Pål og Janis som skal gå. Det blir spennende da. Så vi har tatt med oss flaggene. Går det lange stykket opp til stadion igjen. Og mamma klar for å heie på eldste mann. Pål Gubbert, Johannes Gåsflot Klybo! Special delivery her nå, da. Ja, jeg ser det. Jeg tror den er mer som smågodt. Og du? Bare. Er du fornøyd, Jannis? Jeg er fornøyd. Det er en god start. Nå er vi ferdig med halvparten, så nå er det en lille dag, og så er det klart for nye tre, forhåpentligvis. Ja. Så nå skal vi ta fram PlayStation. Og ja, det var vel det, ja. Ta fram PlayStation. Det blir vel behandling også, sikkert. Ja, nå skal vi på behandling, ja. Nå skal vi rett på behandling, og så skal vi på medaljeseremoni, og så er det hjem. Lett løpetur, kanskje litt PlayStation, og så er det... Ja, jeg spilte jo PlayStation i går også, tenker man. Så det går litt i PlayStation? Nå barber jeg for medaljeseremonien din. Men det har ikke jeg mulighet til. Har dere fått til... Jeg må se litt mann ut. Ja, ja. Det er sant. Er det her det? Ja, Arilla. Hvor lenge har du spart nå? Nei, det er bare to dager. Det er ikke kødd. Åja, men da er jo... Det er håp da. Det er håp. Det er to dager. Tre. Fire. Nei, det er ikke det. Det er... Onsdag kveld, så torsdag, fredag, lørdag. Ja, nå er det nærmest av fire, da. Ja, det gjør det, ja. Men, nei, jeg går for litt, så nå, jeg skal ha han på medalje senere, rett og slett at det ser ut som jeg er litt mann. Ja. Aril sa i dag, Johannes, du begynte å få skjegg. Jeg var sånn, herregud, jeg er 27 år, da må du få målbær på tide å få seg skjegg. Det er ikke mye på det, eller? Nei. Tre dagers? Nei. Jeg tok i morges. Asj, det gjorde vi ikke. Naja, jeg er ikke kjent for å ha så mye skjegg. Men skal dere hjem også nå? Vi skal hjem. Kjedelig, ja. Så nå må du ha begynnet. Ja, det er litt synd at vi får hjem nå, men... Så nå sier vi takk for vloggen her, og nå kommer det et klippe fra medaljeseremonien min sen. Ja. Det er sånn vi avslutter. Ja. Herlig, gratis. Takk. We'll be right back.